Fordi at vold mot et hvert menneske er kriminelt, og det er et brudd på den grunnleggende respekten for andre mennesker. Men vi vet at vold mot kvinner i alt for lang tid har vært for tida og akseptert, både her hjemme, men ikke minst ute. Sørge for at dette blir satt på dagsorden, ha et regelverk og et lovverk som tar høyde for det som er virkeligheten. Men det viktigste er likevel igjen oppmerksomhet. Det å si at å slå en kvinne er ikke en privatsak. Det er kriminelt, og det er et brudd på lovverk og menneskerettigheter. Jeg har et veldig stort ansvar for å sette det på dagsorden, både hjemme i bygda mi, på Stortinget, og når jeg er med og representerer Norge ute i det internasjonale samfunnet.